Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg her med meg i dag. Jeg har veldig lyst til å fortelle dere om ferieuka som jeg hadde. Jeg fikk en litt ufrivillig ferie på jobben. Og så har jeg vært innom Oslo og vært innom Lush blant annet, så jeg gleder meg veldig til å vise dere hva jeg har kjøpt der. Men først og fremst så vil jeg bare fortelle dere en liten historie av hva jeg gjorde i ferien min. I onsdag i ferien min så dro vi til Lillehammer, mammaen min og jeg. Det begynte å regne egentlig ganske så med en gang vi kom til Lillehammer, så var det sånn, selvfølgelig skjer det her nå. Så vi sto først da under ene inngangsdøra på et spisested der, det var selvfølgelig ikke åpent. Det høyregnet skikkelig, så vi måtte jo bare stå der til å roe oss henne, og jeg hadde jo selvfølgelig da fikset håret mitt, så det var selvfølgelig så kjedelig at det da skulle begynne å høyregne opp litt av, men sånn er livet, sånn skjer. Man kan ikke gjøre noe med det. Men vi gikk i hvert fall da innom en butikk som heter Fewstar. Det var egentlig alt for dyrt for min lommebok, men jeg prøvde i hvert fall en veldig kul kjole der. En sånn der okergul i lin. Det var egentlig veldig fint, men jeg hadde virkelig grått igjen. Selv om man var salg, så kostet det alt for mye. Jeg ble nesten glad når jeg innså at den kjolen ikke var passe. Fordi den ble alt for stor for meg i livet. Men uansett, så gikk vi da nedover, og så begynte det å regne bare mer og mer, og så ser vi at, å shit, det er jo tiger, altså sånn tiger her i Lillehammer sentrum. Så løp vi da innom der, og så kjøpte vi da en paraply. Så min ser da sånn her ut. Det er sikkert ulykke å ta på en paraply inne, men hva kan skje? Egentlig mye kan skje, men vi prøver. Hvordan... Sånn er den i hvert fall. Den er egentlig veldig kul. Den er rosa med sånn der retro-mønster på, så jeg synes den er veldig kul. Og så er det sånn der sånn trehåndtak, så den er litt mer solid. Så jeg likte den her veldig godt, og så får jeg den ikke igjen. Go down! Heal, boy! Seriøst? Hvorfor vil du ikke gå med nå? Der! Der kom klikket. Hvis det var den ulykka jeg får, så går det greit, liksom. Akkurat der er jeg overtroisk. Så etter at vi hadde vært der, så gikk vi litt nedover sentrum. Vi var innom et par andre butikker, og så stakk vi innom det lille pannekakehuset på slutten av gågata der. Utrolig gode pannekaker, men det er knøtsende, det er sånn bitte små. Så jeg fikk maten, og bare sånn, ok. Skal jeg liksom bli mett av det her? Men det var sånn her ostefyll inni dem, som var faktisk overraskende mettene allikevel. Men jeg kjente jeg var glad jeg hadde tatt en stor porsjon allikevel. Fordi det var godt, og det var liksom ikke så mye mat som egentlig. Selv om det da ble mer mat, selv om det var fyll i dem. Uansett, så etterpå så dro vi da med på Strandtorget, for vi fant ut at vi orket ikke å drive og traske rundt i regnet. Og der fikk jeg møte en seer! Og jeg var så utrolig starstruck, men jeg tror kanskje at det hjalp veldig at jeg har snakket en del med henne uten noen bare kommentarfelt. Så det gjorde kanskje at jeg følte meg litt mer, altså ikke ukomfortabel liksom, men samtidig at jeg følte meg da mer komfortabel, at jeg da følte at ok, jeg kjenner noen personer her. Så det er jo derfor jeg da prøver å snakke mest mulig med dere, svare dere på kommentarer i kommentarfeltet. Det er for at jeg da skal være mer komfortabel i tilfelle jeg da tar meetup, for jeg har veldig lyst til å gjøre det, men jeg er livredd for å gjøre det, for jeg er redd for at for det første ingen møter opp, eller at jeg ikke tør å si noe ting. For fun fact, jeg er faktisk veldig innadvendt, men utadvendt. Det er litt noen vanskelig balanse der. Jeg trives veldig godt i mitt eget selskap, men iblant så er det også greit å være ute sammen med noen, så sånn er jeg da. Så gikk vi da rundt omkring, hun Ine som hun heter, og jeg gikk da rundt omkring. Jeg hadde aldri i verden trodd at jeg skulle gå ut på shoppingtur med en av deres dere, så heldig er jeg. Så jeg ble bare helt rent lykkelig, så jeg kjøpte meg da en sånn tavle som dere kommer til å se i videoene bak meg fremover. Jeg har satt den klar til neste video nå, så jeg vil ikke gå og hente den.
Men det for sånn der teksttavle som jeg da kommer til å endre teksten på innimellom. Så hvis dere har noen forslag til hva jeg kan skrive der, så send meg gjerne en melding på det. Jeg tar gjerne imot forslag. Ellers så er hodet mitt veldig kreativt som dagen, så denne går liksom overboard. Men jo, vi dro da ut på shoppingtur på det. Ine fikk se hvordan shopping med meg er. Jeg tror hun aldri kommer til å ville ut på shopping noen gang igjen. Vi var sånn, ok, da har vi sett på den, da skal vi gå tilbake igjen dit. Ok, den var ikke sånn, da går vi tilbake igjen dit. Å, herregud, jeg blir bare helt ren klein av meg selv. Sånn er jeg på shopping. Jeg må se alternativer, og jeg må sammenligne dem, og jeg må gjerne se dem til. Jeg er ikke så flink på spontankjøp og sånne ting. Og det tenker jeg kanskje at det er allikevel en god egenskap. Jeg skal prøve å spare penger nå, for jeg trenger å kjøpe meg bil, jeg må få meg førekort, og jeg må kjøpe meg hus eller leilighet. Og jeg må betale ned studiegjelden min, så jeg må... Jo, så må jeg ha en ny PC, så det er mye jeg må spare penger til nå. Så jeg kan ikke bare drive og splørte ut sabrura og satt med en pose ved siden av seg som hun har kjøpt. Men det var nødvendig da, mye av det. Jeg skal vise dere det etterpå. Men det var da i hvert fall onsdag. Veldig hyggelig dag, selv om det var regn. Og på torsdagen så dro vi da inn til Oslo. Og der fikk jeg også møte en seer. Åh, jeg er så utrolig heldig. Så da fikk jeg da møte Issa, som er mod på de streamene som jeg har hatt. Det er ikke noen streamer lenger på grunn av internett, det har jeg snakket om før. Og jeg har nevnt det 50 000 ganger snart sikkert på Discord, men så bli gjerne med der. Jeg legger ut veldig mye info der, så bli med der. Jeg legger det til link til den under her, så bli med, bli med, bli med. Det er så utrolig koselig samhold der. Og jeg er så utrolig glad for at dere snakker med hverandre der, og jeg ble rent lykkelig når jeg våkna opp i dag tidlig og så at dere har hatt en samtale der i natt, og jeg ikke har vært med. Åh, da bare, åh, hjertet mitt bare, åh, herlig! Det er sånn jeg vil ha det. Det er sånn samfunn jeg vil ha. Et samfunn der hvor vi kan snakke sammen. Og det ikke bare er dere som snakker til meg, men dere snakker med også hverandre. Det gjør meg utrolig lykkelig. Da jeg føler at jeg har gjort noe riktig der. Så jeg håper jo at dere føler det. Åh! Nei, nei. Jo, i Oslo så gikk vi der rundt omkring overalt. Vi var innom Karl Johan, og jeg var innom favorittbutikken min, Lush i Karl Johan. Det er så utrolig koselig butikk. Og det var så utrolig rart, for det er jo et år siden jeg var der sist. Sånn cirka. Og da så møtte jeg da på Charlotte. Hun jobber der. Og når jeg kom dit, hun husket meg faktisk. Det var bare helt drøyt. Vi stod og hadde en lang samtale om hvordan egentlig livet mitt har vært. Så det var egentlig veldig hyggelig å møte Charlotte igjen. Hun er, som sagt, hun er en veldig hyggelig og koselig dame. Veldig lett å snakke med. Veldig... Hun er så rå. Og hun er så hjertevarm. Og hun er bare helt fantastisk. Igjen. Altså, Lush er min favorittbutikk. Og det må være den. Men der i hvert fall så handler jeg litt. Jeg har kjøpt inn noen av favorittene mine, som jeg da snart er tom for. Og så har jeg da bestemt meg for å prøve noe nytt nå. Så det er jeg veldig spent på også. Så det første som jeg da vil vise er jo da den rensen her. Jeg har prøvd noen andre renser i mellomtida. Men jeg kommer egentlig alltid tilbake til 9to5-rensen til Lush. Fordi den, det er noe med konsistensen på den. Den er liksom så lett og... Den glir så lett på huden. Glemte jeg å snakke om Issa nå? Det var ikke meningen. Altså, jeg tar det igjen etterpå. Issa, unnskyld. I'm sorry from heart. Du skal få litt snakketid etterpå. Men i hvert fall da, 9to5-rensen. Utrolig god. Jeg elsker den. Jeg går alltid tilbake til den. Jeg har prøvd en rens ifra Corlys, blant annet, i ettertid. Men den synes jeg, jeg fikk den liksom ikke av huden i ettertid. Men sånn her er kjempeenkel å få av. Jeg elsker den her.
Og så gikk jeg til investering av dusjåpe som jeg har brukt der fra før. Jeg kjøpte en sånn bitte liten flaske først for å se om den reagerte greit på huden min. Det gjorde den, og siste gang jeg var der så hadde den heller ikke en stor flaske. Så da prøvde jeg bare den lille, for det er så kjedelig å ha en sånn stor flaske hvis du ikke liker lukta. Så den kjøpte jeg, den lukter veldig godt. Det er da, skal du se hva er det nå, plommejus og umeboshi infusion. Den lukter i hvert fall veldig godt. Det er litt vanskelig å forklare, men den har veldig god duft. Så er du innom Lush eller har muligheten til å dufte på den her på andre måter, duft på den, for den lukter sjukt godt. Jeg har lyst til å dufte på den nå, fordi den lukter så godt. Jeg gleder meg til å dufte sånn igjen. Love it. Noe av det nye som jeg kjøpte, det er jo da en leppebalsam som heter Key Lime Pie. Den er sånn, det er sånn du må stikke fingrene ned i. Jeg er egentlig ikke helt fan av det, men jeg trengte den nye. Den er grei, men ikke noe jeg kommer til å kjøpe på nytt, den skal jeg være ærlig. For jeg føler at den legger seg så rart på leppa. Så jeg kommer til å da prøve en av de andre også, og se hvordan den er, men den her er ikke favoritten her dessverre, men den er god allikevel, misforstående rett der. Jeg kjøpte også en leppeskrubb, for det trengte jeg. Jeg har ikke fått testet ut den her enda, så jeg har ikke noe å si om den, men jeg tenkte jeg ville vise den frem allikevel. Det er en leppeskrubb med honning og et hint av mint, så den lukter veldig godt, og det er sånn oljen og min gamle, den var så gammel at olja var blitt borte, så det var bare en bunch med sukker. Så jeg gleder meg veldig til å teste den. Som sagt, jeg har ikke fått testet den enda. Så jeg kan ikke si enda om det er en unntomlitt, eller om det er noe jeg kommer til å bare bruke opp, og that's it. Jeg fikk også med to testere. Den ene er sånn der Powder Sunshine. Det er noe sånn der for å få glød i ansiktet. Jeg har ikke fått testet den, for det viser seg at jeg hadde ikke det kost til det. Men hun Charlotte brukte den, og den så veldig fin ut på henne, så jeg må prøve den. Men det som er at Charlotte sa at hun har litt sånn oljete hud som blir litt blank utover dagen. Og jeg har normal hud, men dehydrert hudtilstand. Så jeg er ikke helt sikker på hvordan den her er på meg, men jeg fikk få med en tester for å se det. Jeg fikk også med en sånn superbånd som skal la i hovedbunnen, for jeg sliter veldig med tørr hovedbunn. Jeg ble helt sjokkert når jeg så meg selv i speilet i går, og jeg bare sjekket her, nå er det borte da, for nå har jeg fått vasket hår og alt sånn. Men det var helt sjuk sånn her svær spott her med tørr hud. Så jeg må prøve den her, jeg fortsatt ikke prøve den, men hun anbefalt den, fordi hun husker at jeg klagde i fjor på tørr hodebunn. Det som er greia er at på gamle jobben min, det var veldig tørr luft her, og på nye jobben min så har vi brukt aircondition hele sommeren, så det blir veldig tørr luft. Så da reagerer jeg litt i hodebunnen, og i tillegg så har jeg brukt sånn billig sjampon, fordi jeg har ikke giddig å kjøpte den sjampon som jeg brukte fra før. Den var dyr, og jeg reagerte big time på den jeg klødde som en gal. Vi var også innom Loco og Normal, så jeg husker ikke hvem av dem det var. Kvitteringen ligger med der, så vi begynner ut av det, men det er egentlig ikke så viktig, fordi vi bare innlegger deler. Men jeg kjøpte meg i hvert fall en sånn neglelakkfjerner, fordi jeg har begynt å legge gelélakk selv, og da for at jeg skal få fjernet det, så må jeg da bruke neglelakkfjerner med aceton, og det er veldig dyrt sånn generelt. Når jeg skulle kjøpe fra apoteket, så kostet den sånn bitte liten flaske 91 kroner, mens den her kostet sånn, ja, jeg husker ikke engang, men det var litt sånn, enten 27 eller 37, jeg husker ikke helt. Ikke arrestere meg hvis jeg sa helt feil, men det var i hvert fall lappelig lite for mye mer. Så den tok jeg i hvert fall med meg. Og så kjøpte jeg meg en sånn selfie-stang med sånn USB-stick, så den gleder jeg meg veldig til å teste mer av. Det som jeg da gjør da, den kjøpte jeg da på TGR forresten. Det som du da gjør med den er at du da setter opp kameraet ditt i toppen der. Jeg gidder ikke å ta den, men du setter i hvert fall telefonen øverst der, og så setter du på Bluetooth-en og kobler til den. Og så tar du bare bildet. For da har du en liten sånn der
Skal jeg ta det på likevel? Åh, oh, jeg gidder egentlig ikke. Men, åh, oh, fint, den har bare øver seg. Men da har jeg fått en sånn liten noen her, som du da bare trykker på kamera. For å da kunne ta bildet. Så det egentlig veldig smart. Og så det også med en sånn beholder på den stangen, for å da kunne bevare den. Sånn at du da slipper å gå rundt med den. Og det tenker jeg at egentlig er veldig greit når jeg da skal ta sånne stillbilder, for eksempel når jeg skal ta antrekksbilder, så det en veldig grei å ha da den. Fordi det hender seg at jeg da gjør det på jobben, for å da vise frem hva som har kommet av ting. For da kan jeg bare koble det da til et eget sånn stativ som jeg da har. For da trenger jeg ikke å bruke selfie-stang til det, ikke sant? Og da bare da ta bilder, fordi jeg hater at andre tar bilder av meg. Det er helt grusomt. Så jeg tenker jo da utover høsten så hadde det vært litt morsomt å da ta litt mer bilder ute av klærne. Hvis jeg da får lov av sjefen, selvfølgelig. Men hun har i hvert fall sagt at vi kan gjøre det etter hvert. Så det blir jo en veldig køy. Jeg elsker jobben min. Men jeg glemte jo å fortelle dere noe særlig om møtet mitt med Issa. Det var så utrolig koselig, fordi nesa mi var med, og vi skulle da innom Vik, tror jeg det var, på Oslo City. Og vi skulle da sjekke salget der, for det var 70% på alle salgsvarer. Og Issa skulle da komme etter jobb. Og jeg har jo aldri møtt Issa, jeg visste jo egentlig ikke helt hvordan hun ser ut, eller så ut da. Men jeg visste at hun hadde noe sånn der grønt nederst, for det hadde jeg sett bilder av, men jeg visste liksom ikke noe særlig, for det er ikke så veldig mye bilder ute av henne. Jeg har en understemme på Facebook, men det er ikke så veldig mye bilder av henne. Så jeg visste egentlig ikke helt hvem jeg så etter. Og da tenkte jeg da, mens jeg da drev og ventet på Issa, fordi hun skulle da komme med tog og sånn, så kunne jeg da hjelpe nesen min med å da finne noen bukser. Hun ble presset skikkelig kul med de buksene vi fant. Jeg ble nesten litt irritert på henne, fordi hun så fin ut i det, og hun fikk Tommy Hilfiger bukser til 70% salg, liksom. Det helt drøyt. Det fordelen med å være liten, men hun jo 12, snart 13 da, så jeg hadde aldri i livet fått pressa hoftene og rumpa mi ned der. Men så mens vi da der, så ser jeg at det står utenfor, men jeg trodde ikke at det var Issa. Så jeg driver da og løper rundt og finner bukser til nesen min, og slenger dem inn og bare kom ut og show me girl og alt det der. Og så viser det seg at hun som stod utenfor var jo da Issa, ikke sant? Så hun kom da inn, og det var egentlig veldig koselig, så vi gikk da rundt omkring og bare sånn rundt og dit. Og så fant vi ut at da, vi går og setter oss den. Så vi sto jo da og bare sånn hang over det der gelendiet, da vi ser ned på det der kaféene nede i kjelleren der. Og så bare, ja, det er jo et ledig bord nede på Starbucks. Og så bare sier jeg at ja, da kommer jeg kommer ikke til å si navnet til nesen min på grunn av personvern, men jeg sa i hvert fall at vi kan kalle henne for Magda. Jeg vet at hun kommer til å digge meg hvis hun ser den vloggen her. Hun kommer til å hate meg så sjukt. Men i hvert fall så sa jeg at Magda kommer til å hate meg hvis hun ser at jeg er på Starbucks. Let's go! Så jeg bare, så Issa bare ler litt og synes jeg er skikkelig morsomt, fordi det. Og du vet jo det. Right. Så vi dro da ned dit, og hun bare kastet, var sur, grinte. Hater jobben. Ikke snakke med meg. Jeg vet at jeg jobber i servicebransjen, jeg gidder ikke deg. Så vi gikk opp der, og så bestiller jeg. Så klarer hun å skrive feil på bestillingen, så jeg får det feil. Jeg blir sånn, jeg er ikke overrasket at dette skjer på Starbucks. Jeg er egentlig ikke så veldig fan av den kjeden. Jeg mener at det er overpriset og hipster sted. Rett og slett, altså det er så mainstream sted å gå. Som det bare henger sånne kids og hipster på. Så vi satt jo der da og koset oss og snakket om spill og katter og det viktige her i livet. Så det var egentlig kjempekoselig å bli bedre kjent med Issa. Og igjen, jeg ble jo bare helt støkt, ikke sant? Så jeg bare sånn, oh my god. Åh, shit.
Men det var utrolig koselig, og jeg gleder meg veldig til å se flere av dere. Og jeg gleder meg til å møte igjen de som allerede har treffet, for jeg håper jo at de vil møte meg igjen. Jeg vil i hvert fall møte de igjen, fordi de er utrolig kule jenter, de jeg har møtt til nå. Jeg blir jo like strukt hver gang, men jeg har kommet en lang vei siden sitt, for det siste, altså første gangen. Da var jeg bare helt sånn, oh my god, helt der. Jeg er egentlig litt sånn enda, men jeg klarer å være litt mer kul på utsida. Så vi dro jo da, nå jeg føler at jeg da har gitt Ismaks tid nå, så jeg kan da gå videre på hva som skjedde på den torsdagen. Så vi dro jo da til der hvor min søster bor, for å da levere Magda, min niese. Og det var egentlig veldig hyggelig å da snakke med søsteren igjen og ektemannen hennes og drikke litt vin der, og ja, det var veldig hyggelig. Så vi var ikke hjemme igjen før sent, så jeg var bare helt sånn, åh, herregud, på slutten der. Altså, jeg husker ikke engang at jeg hadde sovnet, fordi vi kjørte av E6, og så var vi halvveis oppe i lia, og så var vi da hjemme. Så det var sånn, å herregud, jeg husker ikke at jeg sovnet en gang, så trøtt var jeg. Og når jeg har vært i Oslo, så er jeg veldig avhengig av å rense huden. Så jeg måtte jo da vaske, jeg måtte jo vaske og sminke også. Jeg klarer virkelig ikke å sove med det. Da, jeg føler at alt bare, herregud, går i huden min, om jeg pårenser på Oslo og alt sånt. Så da måtte jeg da vaske og rense ansiktet, og da våkner jeg selvfølgelig, da får jeg jo ikke sove, ikke sant? Men jeg fikk jo sove etter hvert, så det var jo veldig fint. Hva gjorde jeg egentlig i helgen? Jeg husker faktisk ikke. På lørdag så jobbet jeg jo. Det var da første jobbevakten min da på 8 dager. Så det var egentlig veldig godt å få kunne jobbe litt igjen. Søndagen gikk bare puff, bort. Så det var da forrige uke for meg. Det var en veldig hyggelig uke. Det var mye jeg ikke har gjort. Før. Fikk møte mange nye mennesker, fikk mange nye inntrykk, litt nye ting, så nå skal jeg ikke handle mer på lenge. Jeg kan ikke kjøpe noe mer nå. Men jeg gleder meg i hvert fall til å komme tilbake med Let's Plays. Det skal jeg begynne filmen nå, hvis jeg rekker det. Jo, jeg skal gjøre det. Jeg rekker det. Burde gjøre det. Så jeg gleder meg veldig, og så må dere begynne å se etter den tavla bak meg, for det er da kommet til å da, som sagt, skrive beskjeder til dere. Det kan være litt sånn små fjollete greier, det kan være litt hint til ting som kommer til å skje fremover. Hvem vet hva som egentlig kommer til å være der. Og så kommer det til å bli at jeg glemmer det skiltet noen ganger, og da står teksten her flere ganger. Så deal with it, det er sånn jeg er. Jeg er avslappet og casual på akkurat sånne ting. Men nå skal jeg gå og gjøre meg klar, fordi nå skal jeg spille inn noen Let's Plays. Nå kommer snart Indies eventyr. Der holdt jeg på å blande Disney og Indie sammen. Men Disney kommer også tilbake. Jeg hadde helt glemt av den serien, helt til ei som da ser på. Jeg vet ikke, jeg husker ikke helt hva hun kaller seg, så du vet hvem du er. Jeg vil ikke si ditt ekte navn hvis du ikke vil det. Men i alle fall har hun bare sånn, nå har jeg sett ferdig resten av Disney. Jeg bare, oh my god, jeg har glemt av den serien. Shit, og jeg vet jo at dere har jo savnet den serien og vil at jeg skal ta den opp igjen. Men det var jo egentlig, det ble jo egentlig en streaming-serie for meg. Men nå får jeg ikke streama noe mer, så da må jeg bare ta den opp igjen. Så da får jeg da 3 Let's Plays. Og Grella kommer jo som sagt tilbake igjen, men jeg har egentlig bare gitt opp litt grann der. Så vi får se hva jeg gjør med episode 49. For den må jeg da bygge opp til episode 50, hvor jeg da har planlagt et stor greie. Den har jeg planlagt i lang, lang, lang tid. Det har snart vært 1 års planlegging på den. Så hvis ikke det går i orden, så blir jeg gæren. Men nå vil jeg takke for meg, fordi nå kaster jeg bort tiden min til dyrebar Let's Play-tid. Og så ses vi snart igjen. Ha det bra! Det var en paraply i veien, som jeg holdt på å snuble i.
Så kan vi pakke ned alt. For da trenger jeg ikke det her. Jo, jeg trenger det, men jeg trenger det ikke på bordet her. Så vi pakker ned alt. Og skrubben skal med. Og rensen skal litt. Og den her skal bare få telefonen. Og så må jeg rydde vekk den.